Kom an dagen. Vi byrja av å møte vi at Rikard les ur Johannes evangelium kapittel 15. Og han les om vintreie og vi lykke endertaka det som han sier at det som har vært mersedorst det 15. verset og i sånn her kapittel 15. Her stender det at skilder fra mer, tog stender det her, skilder fra mer, kun og tid, ikke gjøre. Og det eier av okkara motto, at vi ikke fører fram, og vi egnar styrke. Gjør vi det, så vi ikke annerledes enn nesten heimer. Men skilter fra mer, fra Herren. Det som vi får at ta oss om i morgen, det ur Marskos, kapittel 6. Og her stender sånn og det om disse kanoniske kvinna. Og det stender ikke at det en kanonisk kvinna her, men det stender i Matteus, kapittel 15. Men her leser vi i Marskos, kapittel 6, og vers 24. Det stender sånn han reistest nå og for henne til landet vid Tyros og Sidon. Her får han inn i et hus og ville ikke at nekar skulle få til å vite. Og korsene doltest til ikke. Nei, mor en smakjente, og i heie åreina anda, hei hørst om han, og kom vidt det samme, fall nye fri foten hans her. Hon var heien kvinna, stender her. Atta ur Syrofønika, hon be han reka hin ytla andan ur døttersøyne. Men han sier vi henne, lat bøttene først være mett. Det ikke rett at jeg har brei bøttene og bleka til for henne små hundar. Hun svarer honom, det satt, Herre, henne små hundar etter jo eisene under bornen av målen bøttene. Da sier han vi henne, for dette år fær hin ytli anden færen ut ur døtter tvinne. Så får hun av sted, vers 30, heim til hus, og fann vattnet lytjande av sønnsjene, og hin ytli anden var færen ut ur henne. Var færen ut, stender det. I første kan det tidsjast underligt, at Herren Jesus så herrer. Og vi synes ikke at jeg vil lese i sin Matteus at han venter seg fra henne, han sverer henne ikke. Og det virker så underligt. Men da vi tykker en herre på det, så synes jeg vidt at han reistest, han får til landet vid Tyros og Sidon, og nå Jesus kommet ut Israel. Han ikke langer innanfor det som han har arbeidt vi. Han ikke i Judea, Galilea eller Samaria. Og en av grunnen til at det kan være at Jesus vil være ensamadler ved lærersvennen sin. Han stander nå en 20-30 kilometer utanför landamarsk og Israels. Og hva det så som han vil? Det vet vi ikke. Vi vet ikke precis hva han vil, men han vil lære lærersvannene akkurat som nøyt. Det så ikke vet. Og Jesus, det stender at det doldest ikke at Jesus vær her.
Han var ferdig bort ifra, her som han vanlige virkeie, og allikevel så var det noen som visste, nå er han her. Han, mestaren, er her. At det kan ha tvær tydningar. At det kan eislig ha en tydning. At du og jeg, vi da tidlig mot i herren, og det kan ikke dyljast. Det kan ikke gøymast. Jesus kan ikke gøymast. Nå, til plåset som tar for til, til eitri det Libanon. Og Kristus, Herren Jesus, vær og velkjent. Og her kommer en stakkars kvinna. Hun er unga status, hun er hetninger, og hun er atta ur Syrifonika, og hun tåsar grigst. Hun har en døtter som er plava av årein og anda. Og til Matteus stender såleisnær i kapittel 15. Her har vi det som i hendingene, men han er meira detaljerad. Han får meira i småloter. Ja, Matteus. Han sier, ta kom en kananeisk kvinna, henne av lei, hun røpte, Herre, soner Davids, miskunna mer. Dette moin vil svart plava av ytlen anta. Ta ut hugsa om dette steget som Herren Jesus nu er kommet til, så leser vi om en hending. Vi hadde det framme her mye kvalitet, onker nevnte det. Ta i Herren Jesus, ta i Gud, sendte Elias til Ankjena i Sarepta. Sarepta ligger nemlig tatt ved Sidon, mittlen Tyrus og Sidon. Og henda Ankjan skulle så breifua Elias så langt som torskeren var det. Og vi tar nemlig at hun sier vi Elias, da han kommer her, jeg har vært en neva av mjøle og en krukke, og så har vi en synder av olje og en krysse. Og hun fikk å vite at krukken skulle ikke bli tom, mjølet skulle ikke bli oppe, og oljen skulle heller ikke bli oppe. Så langt som torskeren var det. Og vi synes at de livet så her, og torskeren var det langt. Og så hendte det at soner til disse ankjene, han dør. Han dør, og så vi gjør en lenge så stutta, så hendte det at Elias bier for noen, og han kommer atter til løs. Og vi får en underfotland vittnesbord fra hessar kvinna. Så hun sier at en heien kvinna, hun sier, nu vet jeg at du er Guds maur, og at år herrans er i munnetøynen, eller i munnetøynen er sannleik. En veldig vittnesbord av en hetnare kvinna. Atter til disse kvinnerne og i Markus, så synes jeg vidt at vi er i Kanaslandet. Herren har sagt til Abraham, alt dette landet gjør vi tykken, og ter og avkommet til henne. Og i 1. Mosebok, kapitel 16, stender, dette landet gjør vi tykken, ter og avkommet til henne.
meningen var han at ødelse folkene skulle strykast ut. De skulle ruttast ut. Men allikevel så var onker etter. Henda kvinnan som vi leser om i Markus kapitel 6, hun en av etterkommerne av Taimon. Og det som så særstakt, og det som jeg vil hava oppgående å legge merke til, om vi ikke har lært i morgen, så heter her, henda kvinnan, hun ser hverjon hun stender framman fire. Og prøv å legge merke til farsianer, talokønne, sadikeaner. Tar det alle mulige å vite hvor han var. Tar kjente skriftene. Men tar det ikke suttja at dette var Davids sønn. Dette var Kristus. Det sa hun ikke. Er det ikke trist? Er det ikke rævelig? Hese menn kjente skriftene. Her stender en kvinna, hun ser mer enn teir. Vi leser til Matteus, ta kom kanonisk kvinna, henne og lei. Hun røpte Herre, Sønne Davids. Miskunna mer, døtte min vil svart plava av ytlån andan. Vi leser eisne at lærersvennerne vil ha henne borster. Herre, slepp deg av henne. For henne borster. Hvor så hesen Jesus? Hvor to hesen? Og vi leser, jeg halte ble nevnt i Johanne om at her vi ute av vattnet ta et her var i andre året. Begge Matteus og Markus og Lukas skriver om at her at ta et var ute av vattnet og ta var i andre året. Ta sutja vid at der sier hvor to hesen? Lærersvennerne. Der tog så om han. Hvor han? Og så kunne vi forståttlager hitje etter ta Paulus vil slie nyer, Saul vil slie nyer av vennen til Damaskus. Ta sier han, hvor to, Herre? Til munra. Hvor to hesen? Ikke før enn i neste kapitlet, til å si kapitlet nummer 16, til Matteus, og kapittel 8, til Markus, til sudja vid, at Jesus, han sier vi lærersvennerne, hvem sier folk menneskesonen vera? Og ta sier der, som sier Johan Støyberg, som sier Elias, og andre sier en av profeten. Så sier han vidt der, men tid, hvem sier tid med vera? Vi kjenner det så vel. Og Simon Peter han svarer, «Tu erst Kristus, soner hins livande Guds.» Og Jesus svarer han atter, «Sæler er du Simon, soner Johannes, ønsken i hvor han til hold og blå, jeg vil ikke åpenbære deg dette, men feir min som i himmelen.» Henda kvinnan, som stender framan for Jesus, hon så framturande. Men i storen emugleg, hon gjøvst ikke. Vi sier til Matteus at Jesus svarer henne ikke etter på en av veien.
Men hon bier. Og her kunne det eisen sutja tvær tydningar. Ein mower som bønar. Fyrir batnens vinn. Hon bier herran. Hjelp meg! Og her som ein mower bier. Her er vogn. Her er vogn. Men Jesus, han svär henne at i vers 22 her sier han let bøttene fyrst være mett, sier han. Og prøv å legge mest til dette året her, let bøttene fyrst være mett. Let Israel, i ørnåren, hava sine underversk. Fyrst. Let ikke det som atla, taimon, som Guds familie, å være tveit for hetningene, etla som eisne vil sagt her for ina små hundar. Hva gjør Herren her? Herren røyner henne av trygg. Han svær ikke på en av veien. Nå flere av jøtene var langt byrja i ta. Jeg vil ha Jesus vekk, borster av leiens sønn. Og det som vi kunne sutja nå, Herren brukar det her som myndene vi er sånne mætene. At så breien som han hever av bårene. Vi sutja faktisk at Israels folk vil ha en borster, og de råpa enda stort at han var. Krossfestan, få han vekk. De var byrja å spela vi maten. Og hetta her gjørdest ein varsla, eller en fest for okkom hetningar. Hon svarar honom til satt herre. Hon brukar faktisk det her samme luknelse som han kommer vi. Til satt herre, henne små hundar, eta jo eisne under båren av mæte badnarna. Det som hon sier faktisk til han. Jeg har omgått det by om han er breffløs. Men best ein måla. Suit mer det ikke. Og skulle jeg bli opp om og lukkes etter her. Og Marskos som skilta. Marskos, ja. Og i vers 29 her stender ta sier han vi henne fær for i dette år fær hinn ytterlig anden færen ut ur døttertøyne. Og hon får av sted, hon får heim. Det stender i vers 30. Så får hon av sted, heim til hus, og fann badne liggande av sønnsjene, og hun ytterlig anden var færne ut. Vi kunne kanskje undrast hvor ligger hun av sønnsjene. Jo, jeg trykker vi tog at den ytterlig anden færne så ytterlig vi henne, at hun vil utmakta til han her. Men undre var hent. Det stor undre var hent. Og dette viser okkom at Herren Jesus kan gjøre underversk og i frastøve. Det er ikke nøyut å fære til. Det er ikke nøyut å fære iver som han gjør det i Israel-aftene. Han får iver nærm vi, gjør det rone og smurte av og så videre. Det er ikke nøyut her. Her grøyer han henne og i frastøve. Eina standhande. Vi tar en ære hending som er lykka skal røra sinde vi nå, som regler vidkommande fyrir det her, og det er Matteus kapittel 8. Her leser vi nemlig om denne høvesmannen, som eisen hedninger. Her stender, og i Matteus kapittel 8, vers 5, ta i han som var kommet inn i Kapernaum, kom høvesmannen lansara, han ber ham å sige,
Drongur mun ligger lemmen heima vid hus, og svarar på henne. Jesus sier vi han, jeg skal komme og grua han. Husmæren svarar jeg, Herre, er ikke verdt. Han visste hvor han var. Er ikke verdt at du skal komme under mitt tak. Nei, si hvert år, så vil drongur mun frisk. Og så sier han hvor han er. Jeg jo sjølve med hvor jeg stand under øren. Og jeg har oppfattet hermen under meg. Sier vi en fær, så fær han. Og vi en annan kom, så kommer han. Og vi tenner mun gjør hetta, så gjør han det. Ta Jesus hørte hetta, undreist han, og han sier vi til som fyllde honom. Sannelig, jeg sier til honom, jeg har ikke funnet så stor trygg. Nei, ikke i Israel helt. Og jeg sier til honom, legg mest til hva han sier her, Herren Jesus. Og jeg sier til honom, at mange skulle komme estan etter og vestan etter. Heitningene er vi her. Og sida til bors, vi Abraham, Isak og Jakob, og i rujtje, himmelrujtjes, ein varsla for okkon og i himmelen. Men, sier han her, bøten rujtjesins skulle være kort ut i myrskre utanfyra, her skal være grater og tannagrusl. Ser alvarsamt. Det er ræka herran. Jeg ser ræka herran. Så sier Jesus vi høysmannen, fær ter vere som du troer. Legg merke til. Han sier vi han, færa sted. Jeg grøy han ui frastøv. Han pløtselig ikke færa heim vi innom. Det var sneiut. Men han kunne grøy han ui frastøv. Hetta hever nekva sier eisne for jokk. Hesse bæge høysmauren og henda kvinnan var heitningar, heienfolk. Og de var andalige og i frastøv. Men Jesus kom, og de som avur var lengt borster kommet nær. Vi blå i hans herre. Hver stendet det? Det stendet i Efesos brev, kapittel 2. Jeg leser noen få vers her. Minnes tog, sier han, at tid avur, tid som var hedningar av holdenom, og var kattleie avomskåren av henne såkattleie omskjering, som vi gjørt i holdenom, vi håndene, minnest at tid tatuina stod utanför Kristus, utestångt fra borgarrettet og Israels, og lyfte sattmalan fremmant. Utan vogn, utan god i heimen. Men nu det i Kristus Jesus tid som av var lengt borster, kommer her vi blåa Kristus her. Vi kommet nær vi blåa Kristus her. Fyrir at heka saman det som vi da har vært jøkna nu i morgon, så kunne vi spyrja. Skilja vid eller skiljer okkar samtøy, kunne vi sija. Hvor hesen Jesus Henda kvinnan, hon visste, hon sa, hette min einaste redninger. Jeg har ikke anna. Skiljer okkar samtøy til i ivest. Her var vi, som tryggvande, skilt at vi kommet nær vi blåe Kristus her. At han fri okkar. Til rad. Hva har vi finnet på sjur? Hva har vi skilt? La dere bia sammen.
Gå i himmelske feir, så. Takk og prysa vi der fire. Herren Jesus, som vi var mynt av, byrja vi. Hetta, vi er parster av vintrana. Skilder fra mer, kunne tid ikke gjøre. Ikke er ikke. Men Herre, vi takkar til her fire, at du vil gi oss sånne rett. Vi tar finne fri vi en livande god, og ta prysa vi der fire. Herre, vi ber til at du skal signa oss hendan der. Vi ber for møten og kveld. Vi ber eisene fire Sarepta. Vi ber for landet og folket, for ødelen time som høgt er sett. Vi legger alle her kære framfor til, og sier der takk for så løt i morgen. I Jesu navn. Amen.